han klarte å redde seg! Torkil klarte det! Ja, så lenge han ikke tar seg treffer kveld igjen. Åh, gjorde det! For et skudd! Fordi vi klarer å få til det vi har satt ut til å gjøre, og det er å samle Spill Norge og feire spillkultur sammen, uansett hva slags spill du liker, eller hvor flink du er i spill. Han blir hevet ut, for han ble inspirasjonet. Stillingen er med! Siste runde, de som vinner her, blir Norges beste gamer. Den første Norges beste gamer. Nå er det kvelden rett før den store finalen, hvor det skal kåres Norges beste gamer i Tromsø i løpet av helga. Nå er alle 16 finalistene ankommet Tromsø, og de sitter nå med siste del av den øvingsperioden de har fått på 2 måneder. Og i morgen så skal de gå fra 16 til 8 i løpet av lørdag og på søndag. Da går de fra 8 til kun én igjen som kan kalle seg Norges beste gamer. Nei, jeg heter Torkel Jansen, og jeg representerer Sortland. Min historie på Norges beste gamer. Jeg begynte å delta første året når det da ble Nord-Norges beste gamer, og det året vant jeg. Fikk konkurransen da ned til Vesterålen året etterpå, der jeg røyket ut først. Og nå er jeg for revansj igjen i år. Hva tror du om vinnersjansene dine i år da? Jeg har gode forhåpninger, men etter i fjor så må jeg dempe målene mine litt mer. Det handler om å være ressurssterk, det handler om å takle press. Dette er spill som vi mener at alle skal ha god sjanse til å komme seg hjem. Da sier vi klar, ferdig, gå! Åh, vinner Firefighter! Der var det Juicy som gikk ut. Skal vi se, Juicy, hvor er der? Da var det en 5. En aks nå, det gjorde! Åh, men han klarte å redde seg! Men er han rask nok til å komme seg tilbake igjen? Det er det som vil vise seg. Der går Torkel også ned, men det ser ut som han klarte seg akkurat. Han greide å komme seg ut. Men kom i brede! Kom han seg ut! Han kom seg akkurat ut! Åh, det er veldig bra jobba! Åh! Stupe i oppover bakken, så det er veldig vanskelig å få feste, og der har vi en vinner! Var det vikingen selv? Det er Torkel sin andre win. 3 poeng til han. Gratulerer. Oi. Dette her er ikke en situasjon jeg vil være i. Å ta oss og prøve å mine med sverdet, det hjelper ikke. Nei. Der mister William. 3, 2, 1. Opp med hendene. Slepp deg så tur jeg. Nei! Vanish! Det er blålig! Det er en hit! Et hit kommer til å avgjøre det! Den første personen til å synge! Nei! Yes! Kom! Line grabben og skjønne ut! Let's go, Brede! Fantastisk, Gunnar! Fantastisk! Kan du bare fortelle litt om årets gjennomføring av Norges beste gamer? Nei, det har vært litt av en reise. Det har vært tungt, skal jeg ikke lyge, men selv om det har vært lange dager, blod og svette, så har det vært absolutt verdt det. Fordi vi klarer å få til det vi har satt ut til å gjøre, og det er å samle Spill Norge og feire spillkultur sammen, uansett hva slags spill du liker eller hvor flink du er i spill. Hva har vært de største utfordringene med året i år? Nei, det er jo litt av det samme som har vært med Nord-Norges beste gamer også, det at vi hele tiden har måttet trappe opp og opp, og vi har aldri fått ordentlig bakkekontakt til å virkelig finne en formel på ting, men vi har jo blitt så flinke til å tilpasse oss, og jeg synes det har gått veldig bra uansett på det at vi har måttet oppgradere fra Nord-Norges til Norges. Og det har vært en så fin reise hvor vi har møtt så mange flotte folk som har hjulpet oss til å eskalere til det nivået her. Vi kunne ikke gjort det uten dem.
Hva er den største lærdommen dere tar med dere til neste år og videre? Vi lærer jo mer og mer dette året at det her har en plass i Spill-Norge. Folk elsker det og vil være med på det, og det øker motivasjonen vår til å ville gjøre sånn at flere, og for så vidt alle som har lyst, burde kunne få en sjanse å være med på Beste Gamer. Hva er drømmen videre nå, hvis du ser for Norges beste gamer om 10 år? Hvor er dere da? Ja, det er jo noen som har spøkt med Skandinavias beste gamer, men det har jeg ikke lyst til å tenke på akkurat nå. Men nei, forhåpentligvis så har jeg da gjort det i flere år fulltid. Det er drømmen jeg elsker. Det her arrangementet og folkene som er involvert gjør at det er noe man har lyst til å gjøre på fulltid. Og det er det jeg håper jeg kan gjøre. Runde 2 av banen i rett med linje. Dere har en bananskall, så tar beskytteren for det røde skallet. Dette her er god flaks. Oh my god, Torkel kjører ifra det røde skallet. Han kjører fra det røde skallet. Ja, det er en ting med banen. Ble han truffen selv? Ja, det er det som er ting med F-Zero. På grunn av at det er så høy hastighet, så kan du ta så outrunner diverse items som eksisterer på 200cc-modus. Har Trung det som skal til for å få et mirakel gjennom? Det ser i hvert fall ut, så det er en god sjanse for å ta seg bryta gjennom Peter, men det ser nok ut der som at faktisk Peter klarte å slå seg gjennom TFT, ja. Ubeseira! Og der var det over! Med et par våpen, nå er det ut å velge seg på en skvart. Det kommer slag inn og satt han et trofalt på en dobbelt. Da også Juke og får en treje, blir kvitt igjen. Tre på rad her, klarer Trung å holde momentumet oppe. Det er veldig bra. Der kommer en kar ut med... det var akkurat ikke. Den blir tatt. Det er noen veldig gode lobs. Ta også... Han blir hevende i veggen, sånn at han tar med skade. Nå er han i en dårlig situasjon. Det er en trend Kain selv som kommer til å drepe han. Bruker blokken. Men begge to er gjengjeld på så vidt liv, og det er nok poison! For en kamp, gutta! Jeg vet ikke om det er Adrian, men pulsen gir det opp i dag. Jo, det var det faktisk, og nå er det matchpoint for begge to! Nå blir det veldig intens, og dette her er kanskje en av de verste banene som prøver å stekke poison på. Klart det er faktisk bedre, angriper fort nok! Vi får se, Trung prøver å komme tilbake, men det var faktisk bedre! Yes, det er bedre! Oh my god! Underlig, nydelig pop-up! Det går fort her. Ja, det går veldig fort. Går med akkurat på hammeren, så får vi ikke knockback-oppgradering. Kona går fra hjelmen, men velger å ta oss i bølla brede. Blir nesten hevende av selv, men brede gikk ned. Det er så viktig å unngå å få tunnelsyn mens du, hvis du velger å være aggressiv, så må du også samtidig passe på det at du har en vei tilbake til en trampoline. Der fikk Trung enda et poeng, så det her ser skummelt ut for Brede. Ja, nå virker det som at Brede bare har ett liv igjen, så neste knockout kan være at det som avgjør det. Da blir det veldig viktig å ta og skaffe seg power-ups, eller ikke bli hevende av. Ta og Brede på å koppe hjelmen som fly. Kan ta oss og holde seg i godt forsvar. Greier å holde seg på trampoline, men den er veldig mye bedre. Der var det gjort! Få se fotkritikk! Yes! Så får vi se om han får gjort det. Der får han... Vente på Pello! Kom an! Der kom det ut! Det, ja. Vi er nesten tom for tid. Det er nesten tom for tid. Men får han lov til å sende ut? Får han lov til å sende ut? Ja, det får han! Veldig, veldig bra! Da kan vi vel si det at den som ikke trenger å være redd for å rykke ut, det er vel Torkil. Du er med videre. Så. Med desidert flest tasks completed, så er det da opp til hvem ut av dere to er det som går ut. Og uansett hvem det er, så er det da bronseplass i Norges beste gamer. Og da
Ja, da må vi vel bare si det at Peter, du er med videre. Trong, dessverre, sånn går det. Men du har absolutt vist det at du er top of the list. Hvordan føles det å være i finalen? Åh, det føles så jævlig godt. Jeg har øvd masse, og så har jeg fått masse hjelp. Finn folk som er bedre enn deg, da blir du bedre. Jeg føles veldig godt, spesielt at fjorårene har røkket litt for tidlig. Alt må skje og gjøres i beat. Der fikk han ikke til et par glory kills, og grunnen til det var fordi at han var off beat. Ja, vi ser at Peter har valgt å gå videre. Hvordan ligger det her med saken? Han ligger omtrent likt i score. Han er litt lavere multiplier, men bruker hodeskallen og tar seg beveger seg inn mot området. Er på 16x multiplier og tar seg samlet inn score. Tar oss og beveger seg mot det området Peter har nylig gått inn i. Som dere ser på skjermen her, så har han Torkil 10.875.093 poeng. På den andre siden. Så kan vi ta oss og vise at Peter har 10.972.065 poeng. Hva tenker du om det neste spillet du skal ut i? Jeg har øvd Jump King. Jeg vet ikke hvor mye min rival har øvd Jump King. Jeg satser på at det er litt mindre enn meg. Har gode følelser, men akkurat som han sier, så er det, jeg vet ikke om ikke han har øvd. Tenker du at du fortsatt kan vinne? Jeg har god tro på at jeg ennå kan vinne et eller annet. Første mann til babyen. Klar, ta stikken deres. Ferdig, gå. Jeg mener selv at Bargainburg er et av de vanskeligste stedene, og det er den pipa der som gjerne er en stopper for mange. Så det er en av de første ordentlige, skikkelige hindrene. Men vi får jo se hvem det er som kommer seg opp der. Og der! Åh, det var skikkelig støkt fall på Torkil. Det var veldig synd. Rett før det så lå de nekk i nekk, men nå får Peter lov til å bruke mer tid på å ta og så kommer seg igjen. Torkil tok han igjen, men der gikk det på, men ikke sant? Det er langt fra over. Det er fortsatt mulig for begge to. Igjen. Ser her nå at det blir på forsøk nummer to. Og på det her, nei, der gikk det ikke. Det er akkurat det. Der mistet han mye. Det er så nært nå, men det er akkurat det på. Det hoppet der spesielt krever så høy presisjon. Nei, så nå er de så nært som man kan si. Det er... Peter gjør noen store riskige hopp. Jeg ville ikke ha gått på det selv. Det der var nesten det man må kalle et YOLO-hopp. Men de er på samme skjerm, og det her går så fort nå. Det er veldig fokusering fra Peters side. Han tar også kommet seg inn i kjerko. Der er han faktisk i kirka. Ja, han er kommet seg til checkpointet. Og Torkil er rett bakom, og det ser ut som han vil være med Peter og være i samme område. For det her ser ut som vi har i Adam. Der er Torkil også inne i kirka, bra! Da er det faktisk på samme skjerm med Torkil litt bak. Velger å gå ned igjen, men kommer seg opp. Der ser dere bare at det er umulig å dette ned herfra, så nå er de i det som vi kaller for endgame. Så de liner opp her, for de vet jo hvordan det her skal gjøres. Det er bare ett hoppforskjell mellom deg. Så det her går riktig vei, og der oppe ser dere bunn av Tower, som er det siste området i spillet. Det som skal til, litt usikker enda, men det er jo her det vil virkelig vise seg. Og vi ser at han nesten er i mål, han må bare ta seg og komme seg, og der er det ferdig for Torkil! Torkil er Norges beste gamer! Nei, det er han ikke. Nei, det er han ikke. Nei, selvfølgelig ikke. Det er 1-1. Siste runde! Den som vinner her blir Norges beste gamer! Den første Norges beste gamer! Dette er en betraktelig mer åpen bane, som vi kan ta oss og se. Ja, litt mer plass i gården. Første poeng går til Peter. Ja. Nå er det lite som skiller dem egentlig. Det er bare to liv. Det kan endre seg så fort. Vi ser her at ballen begynner å flyge. Åh! Avlet sånn! Åh! Avlet sånn! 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 Avlet
kan det være over? Det er så nært. Torkel begynner å hente seg inn. Klarer han å slå ut mer liv? Det får vi ta oss og se snart. Han tar oss og får på andre til å gå raskere. Og en av dem helt inn i å tjene sammen. Og en kommer inn. Peter Jensen! Game on! Hvordan føles det å være Norges beste gamer? Du, det føles så deilig. Jeg elsker å konkurrere, og jeg har liksom fått masse andre og tredjeplasser, så det betyr mye for meg. Jeg hadde veldig lyst til å vinne, og jeg øvde masse, tror jeg. Og jeg stolte på at jeg kom til å gjøre det, og jeg er bare så stolt av meg selv da, og endelig få til noe. Kan du beskrive de to dagene her? Hvordan har finalen vært? De har vært fantastiske, de har vært skumle, de har vært spennende, de har vært stressende. Du kan godt sitere meg som Norges mest tissetrengte gamer. Du, jeg aner ikke hvor mye jeg var på dass her. Jeg har drukket kanskje 10 liter vann hver dag. Ikke så mye, men dritmye da. Men det har hjulpet, det har funket. Det har vært et dritnice hotell og kjempegøy spill. Hvordan tenker du å komme deg til finalen igjen neste år da? Jeg har jo fordelen at jeg er ganske god på spill jeg aldri har spilt. Så jeg skal bare fortsette å spille spill og møte opp der det er konkurranse og se om det går bra. Det er masse dritgode folk, så jeg håper at enda flere kommer neste år, så at jeg kan komme og heie på dem om jeg ikke kommer, eller komme og konkurrere med dem.